Din livsplan og din gjerning, den lodd du fødes til, er ei bestemt ved terning, som i et lykkespil, i Herrens bok er tegnet, ditt livets span av tid, og Gud har målt og reknet, din del av livets strid, den stykkes ut til mannen, i det som skrer på jord, Guds fotspor står i sanden, der den må gå som tror, din livsplan har Guds stempel, selv i din bitre nød, med hjelp og med eksempel, i tvil og sorg og død. Det er en herlig tanke, min trøst, min sterke borg, i kamp med tvil og anke, mot det jeg får av sorg, tenk Gud som stjerner styrer, og sender sol og regn, har mig og alt som yrer, i kjærlig hånd og hegn, så vil ei kloke tanker, din dygtighet og dåd, gi livet ditt sitt tanker, men Herrens hjelp og råd, hver lidelse, hver plage, hver sykdom sel som svær, ja, både fryd og klage, i Herrens plan dog er, hans tanker er en gåte, for oss som er så små, men om du lar ham råde, du skal i tro forstå, din sjel sin frihet vinner, ditt liv sin harmoni, du håp og lykke fin der, just i din tunge strid, så la deg tvil få jage, din ro og fred på dør, den gamle selv av dage, han troner ny som før, kan du vel mere ville, kan du gå bedre vei, enn å frimodig stille, la han få lede deg, og dog det klokskap greves, om du skal himmelen nå, en tro som efterleves, den trange vei å gå, kan du med ringakt håne, og vende ryggen mot, det onde hos deg skåne, forakte bøn og bot, det kaste seg med terning, i livets lykkespil, en se der livets gjerning, du siden høste vil, det er ei skjebnlune, ei en tilfeldighet, som risser dommens rune, du er din lykkes smed, det er et tankens under, et kors for mannens ånd, i Gud hver gjerning bunner, dog er den i din hånd, vel har vår Herre tegne, den kurs som du skal gå, dog er den slik beregnet, at du skal ansvar få, ditt arbeid Gud bereder, dog blir det gjort av deg, Gud virker alle steder, men valg du slipper ei, du selv om roret fatter, og styrer livets båt, forakter eller skatter, din frelsers kall og råd, forgjeves vise grunner, på valgets paradoks, vel er det åndens under, dog i din hånd som voks, ditt eget ansvar peker, mot dommens alvorsdag, om du med illen leker, er alt din egen sak, så regn da ei med terning, og ei med skjebnes pil, Gud har berett din gjerning, spør om du følger vil, det er din lykkes anker, og gi deg selv til ham, stol ei på egne tanker, men følg Guds offerlam.